Hei sånn sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny video her med meg i dag. I forbindelse med at Grella Challenge snart starter opp igjen, så vil jeg i denne videoen her fortelle dere hva som har skjedd i livet til Ruben og Luna. Fordi når vi starter opp igjen med Grella Challenge nå, så vil det komme et lite time jump. Så det vil altså da si at de har levd sitt liv. Og i denne videoen her nå, så vil jeg da forklare dere hva som har skjedd til nå. Så noe av det siste dere så var jo at Luna og Ruben bodde i den slitte leiligheten i San Myshuno. Det har ikke vært et enkelt liv for hverken Luna eller Ruben. De ble foreldre ganske tidlig, og i tillegg så var det litt motarbeidelse fra faren til Luna. De oppdaget også at de hadde smådyr i leiligheten, altså da mus, så det gjorde til at de måtte begynne å se etter noe annet for å da gi Ina et godt mulig liv. Luna fant jo også ut at hun ventet flere barn, og det gjorde jo til at Ruben ville være en mer familiefar for å gi barna sine et så godt mulig liv. Ina vokste jo opp etter hvert, og som alle andre barn så var hun jo redd for monstre under senga. De flytta til en ny leilighet som de egentlig fikk et ganske godt liv i. Og der bodde de mens Luna var gravid, og jeg ville bare ta med den morsomme bøggen her, for den var bare helt syk. De skulle da gi hverandre en klem, men det gikk ikke så veldig bra. Men Ruben tok som sagt veldig seriøst det nye familielivet. Han elsker Luna for alt det har vært. Familien hans betyr mye for ham, så han endte da opp med en karriere innenfor kriminalitet. Han hadde jo vært litt sånn småkriminell fra før av, og her ser vi jo under fødselen til Luna. Her føder hun da den nye babyen, som da heter Maria. Maria og Ina fikk egentlig et veldig godt forhold sammen. Jeg var litt usikker på om det var en ny bøgg i løpet av tida, fordi Maria lignet egentlig veldig på en gutt når hun var småbarn. Men det bedret seg når hun ble eldre, og som dere ser her, de er to helt nydelige jenter. De har takk og lov ikke tatt noe etter Grilda, om jeg kan få lov til å si det. Og etter hvert så ble det enda mer forøkelse i familien, så etter hvert så fikk de tvillinger. Så her ser vi da Fredrik og Marius, som er de yngste i den familien her. Det kommer nok ikke til å komme flere barn der, og jeg er veldig spent på å introdusere dere for den familien her. Barna er så utrolig søte, og jeg gleder meg skikkelig til å begynne den serien her nå. Så historien da med Fabian og Mathias, de har ikke kommet like langt. Det eneste som har skjedd der er at de gutta har bondet mye mer. De har da flyttet sammen i byen. Så jeg gleder meg veldig til å vise dere hvordan det ser ut der. Så det er nok der vi starter i aller første episode for å da få litt framdrift i dem sin historie sammen. Men da vil jeg uansett ta opp meg, og så håper jeg at du gleder deg til Grella Challenge er tilbake. Jeg gleder meg for veldig, men inntil videre så vil jeg bare få takke meg, og så ses vi snart igjen. Ha det bra!